Jeg har 31 ting, jeg. Ja. Og det stand, så bøyer knærne og rumpa ut, og så det på skulderen ned. Høyre alder. Så det vri opp, og så det løfte kølla, og vinkle håndleddet. Komme opp, slå, gå ned på ballen, release, slå igjennom, og få et kyss bak her. Ja, kjenne skaftet kølla I nakken etter slaget. Ja, det noe mer enn å dra det. Så det blir litt mye på en gang, og så slapp av samtidig, og se på ballen. Og se på ballen.